Ei, ei, ei. Etter jul skal jeg begynne med noe nytt. Jeg skal fra 10. januar. Nei. Det en slags dokumentar. Det flaut å gå og filme når folk kjører forbi bil. Det ingen grunn til liksom, å sitte og vente på å få et vindu hvor du kan få litt oppmerksomhet. Nå det kaldt, så snører det litt på diksjon. Det bare å ta den oppmerksomheten. Og lyset bra i før man blir borte over Totens bygder. Det blir en serie som skal hette Dyrud. Takk for i dag. Det noen som jobber. Nå jeg ferdig på jobb med han. Du skal jobbe lenge skal du jobbe? Selvfølgelig. Sent? Nå må jeg jobbe. Ja, ja. Den var altså så mye, den der. Tror du det blir moro? Og skikkelig skummelt. Ja.